har kanskje fått med deg debatten de siste dagene om hvor stort et foster skal være for at helsevesenet skal forsøke å redde det dersom det blir for tidlig født. Vi skal la den diskusjonen ligge nå, men heller se litt på hva vi kan gjøre for å unngå at barn blir for tidlig født, og hva vi kan gjøre for de premature barna. Og aller først har jeg lyst til å ønske velkommen til 5,5 år gamle Tomine, som ble for tidlig født for 5,5 år siden, og mamma Camilla Malmquist-Harket. Hvordan forstod du at noe var galt, og at fødselen ville komme litt før enn du hadde regnet med? Ja, jeg begynte å størtbløde midt i natten. Og da var det ganske mye for tidlig, da. 6, nesten 7 uker for tidlig. Så da ble det full panikk til sykehus og sånt. Og så lå jeg i 16 timer og blødde, og så ble det keisersnitt. Så liten var du, Tomine? Og den var for stor, altså. Den var for stor? Den svømte du rundt i. Her er bleia. Lille bleia der. Hvor mye snakker mamma om at du er for tidlig født, da, Tomine? Ikke så mye? Du vet at du er for tidlig født? Ja. Og at du er bitte liten? Ja. Men hun har jo spist seg opp veldig, så hun var veldig livskraftig. Mm. Har du merket noe forskjell på Tomine og de andre to barna dine som ikke er for tidlig født? Nei, kanskje at hun har enda mer spark, liksom. På en måte. Mm. Hun er enda tøffere, altså? Ja, enda tøffere på en måte, ja. Ja, vi kan jo høre om det er typisk for tidlig fødte barn. I så fall så høres det jo veldig bra ut. Velkommen til deg også, Anne-Grete Bekken Steen. Du jobber ved barneavdelingen på Ullevål sykehus. Hva er typisk for tidlig fødte barn? Det er ikke noe typisk egentlig for tidlig fødte barn sånn senere. De er, som du sier, kraftige og livssterke, men det er jo avhengig av hvor for tidlig fødte de er. Sånn som Tomine var ikke veldig for tidlig født, og vil være den personen hun på en måte genetisk sett er disponert for. Men man ser jo gjerne at jenter ofte kan være sterke og livskraftige som premature også. Er det noe, det er jo vanskelig å uttale seg om denne konkrete saken, men er det noe vi kan gjøre for å unngå at barna blir for tidlig født? Altså det er viktig for gravide kvinner at de følger svangerskapskontrollen som vi har her i landet. Da kan man ta risikosvangerskap, følge de opp spesielt. Så svangerskapskontroll regelmessig er veldig viktig. Det må vi ikke slurve med. Nei, det må vi ikke gjøre. I tillegg så unngå tobakk og alkohol i svangerskapet. Det er også viktig. Du vil gjerne si noe? Ja, nei, at det synes jeg var så rart, at for at jeg hadde da placenta previa. Det er en foranliggende morkake, morkake som ligger da i livmoren på en uvanlig måte, som da når barnet skal føde, så ligger morkaken foran barnet, slik at det er umulig å føde normalt et barn, og da må det gjøres keisersnitt når morkaken ligger foran. Så derfor blir det sånn panikk da? For å liksom, ja, få alt stabilt og sånn. Men det visste jeg ikke jeg om. Og da skal man liksom ta det lugnt og så videre. Så at, og det fikk jeg ikke reda på. Nei, så du oppførte deg som vanlig og passet de andre barna og var ute og gikk tur. Og bar og trenet og gjorde alt mulig sånt. Liksom, og da skal man egentlig bare ta det litt med ro. Det gjøres jo ultralyd i 18. svangerskapsuke, hvor man ser ikke bare på fosteret, men også på morkaken, og følger de opp hvor man ser at morkaken har en spesiell posisjon eller leie. Betyr det at vi skal være ekstra flinke til å spørre legen om svangerskapet er som det skal være, og så videre? Ja, det skal man ta ansvar for det selv også, men alltid pleier man jo å fange opp disse når man går til de kontrollene man gjør. Så er altså jordmor eller lege pleier å finne disse risikosvangerskapene. Føler du at du kunne ha unngått dette her på noen som helst måte? Ja, altså hvis jeg hadde, om jeg hadde vetat om at det var så at jeg hadde placenta previa, så kanskje jeg hadde kunnet unngå det, at det hadde blitt en sånn blødning da, og sånn full panikk. Men det vet man jo ikke, altså det vet man jo ikke liksom. Når Tomine var født, hvordan følte du at det gikk i de første ukene etterpå? Veldig bra.
Alltså jag har ju haft tre förlossningar då och tre förlopp som har varit väldigt olika. Så liksom en helt naturlig, en med hela packa av bedövelse och allt som är. Och så då hon som är kejsarsnitt. Så och nej, jag syns det var helt fint och man får så blir tagit hand om så fint och man bor ju på sjukhuset då i ett litet rum och det var liksom det här var ju England då. Mm. Och Tomine blev ju född bara 6 veckor för tidigt, men det finns ju barn som blir född ända tidigare och då är vi ju lite tillbaka på den debatten vi har varit på i de sista dagarna. Hur stor chans är det för att barn kan bli räddas idag? Alltså för det första så är det cirka 5% av alla födslar i Norge som barn föds för tidigt. Svangerskap är 40 veckor och alla barn som föder för 3 veckor för tiden räknas som premature. Och alla flesta av dessa barna föds mellan 32 och 37 veckor. Så de aller färreste av de premature är väldigt små, alltså under 1000 gram. Men när vi går ner till de bittesmå barna som är född kanske 15 veckor för tidigt, så är det cirka halvparten av dessa som överlever. De är väldigt små. Mm. Men jag antar att legevetenskapen går raskt vidare hela tiden och att hoppet vill stiga till vart. Du fortalte ju själv för vi gick i studio här att du hade en syster som döde som prematurt barn. Mm. Är det något Camilla borde se speciellt efter på Tomine nu som hon blir äldre? Jag tänker på senskador eller problem som kan dyka upp senare för man är för tidigt född. De extremt premature barna som väger under 1 kilo, där är det större fara för att de kan utveckla senskador. Där speciellt också vår förlöpe på sjukhuset har varit komplicerat med respiratorbehandling och med långvarig sjukhusinläggelse. Dessa barna som är så pass stora som Tomine var och född inte så väldigt för tidigt, där är resultaten väldigt goda och det är sällan man ser någon skada i det hela och då får man följa sig på helt vanlig måte. Och ta det sån som det är och utsikten är väldigt bra. Det är så väldigt bra. Det är väldigt fint det. Ja, Tomine, ska du ha barn själv då? En gång när du blir stor? Kanske. Mm. Men jag är ganska säker på att du är väldigt glad i att dansa. Ja. Stämmer det? Ja. Vet du vad magedans är för något? Ja. Vet du vad grunden till att jag spør deg om det är för att nu ska vi nämligen ta en titt på magedansere som har blivit ja i vart fall har magedans blivit svært populärt i Norge de senaste åren. Magedansföreningar runt omkring i landet berättar att bortemot 3000 norska kvinnor dansar magedans. Men det är fremdeles många myter och många missförståelser.